Gutten viser tydelige tegn på hypnotisk hvile. En tung slapphet har lagt seg over kinnene og munnen. Erik har alltid syntes at pasientenes ansikter blir bredere, flatere på en måte. Ikke så vakre, men følsomme og uten tilgjortheter. Erik synker dypere, strekker ut en arm, berører klippeveggen som glir forbi. Det klare vannet blir langsomt rosa. «Nå er du helt avslappet», sier Erik rolig, «og alt er veldig, veldig behagelig.» Det glitrer i guttens øyne bak de halvstengte øyelokkene. «Josef, forsøk å huske hva som skjedde i går. Det begynte som en helt vanlig mandag, men på kvelden er det noen som kommer på besøk.» Gutten er taus. «Nå forteller du meg hva som skjer», sier Erik. Gutten nikker så vidt på hodet. «Sitter du på rommet ditt? Er det det du gjør? Hører du på musikk?» Han svarer ikke. Munnen beveger seg prøvende. «Moren din var hjemme da du kom fra skolen», sier Erik. Han nikker. «Hvorfor var hun det? Vet du det? Var det fordi Lisa hadde fått feber?» Gutten nikker og fukter leppene med tungen. «Hva gjør du etter at du kommer hjem fra skolen, Josef?» Gutten hvisker noe. «Jeg kan ikke høre deg», sier Erik. «Jeg vil at du skal snakke så høyt at jeg kan høre deg.» Gutten beveger leppene, og Erik bøyer seg over ham. «Flammer. Akkurat som flammer», mumler han. «Jeg prøver å blunke. Jeg går inn på kjøkkenet, men det er noe galt. Det knitrer mellom stolene, og en rød flamme brer seg over gulvet.» «Hvor kommer flammen fra?» spør Erik. «Jeg husker ikke. Det skjedde noe før det.» Han slutter å snakke. «Gå litt tilbake, til før disse flammene brer seg i kjøkkenet», sier Erik. «Det er noen der», sier gutten. «Jeg hører noen banke på døra.» «På ytterdøra.» «Jeg vet ikke.» Guttens ansikt blir plutselig anspent. Han ynker seg urolig, og tennene i underkjeven blottes i en forvridd grimase. «Det er ingen fare», sier Erik. «Det er ingen fare, Josef. Du er trygg her. Du er helt rolig og føler deg trygg. Du bare ser på det som skjer. Du er ikke med det. Du ser bare hendelsene på betryggende avstand, og det er ikke det minste farlig.» «Føttene er lyseblå», hvisker han. «Hva sa du?» «Det banker på døra», snøvler gutten. «Jeg åpner, men det er ingen der. Jeg kan ikke se noen, men bankingen fortsetter. Jeg skjønner at det er noen som tuller med meg.» Pasienten puster raskere, magen beveger seg i rykk. «Hva skjer nå?» spør Erik. «Jeg går inn på kjøkkenet og tar en skive.» «Du spiser et smørbrød.» «Men nå begynner det å banke igjen. Lyden kommer fra rommet til Lisa. Døra står på gløtt, og jeg ser at prinsesselampa hennes er tent. Forsiktig pirker jeg opp døra med kniven og kikker inn. Lisa ligger på senga. Hun har brillene på seg, men øynene er lukket, og hun puster tungt. Hun er hvit i ansiktet. Armene og beina er helt stive. Så bøyer hun hodet bakover, så halsen blir helt spent, og hun begynner å sparke med føttene mot sengegavlen. Hun sparker bare fortere og fortere. Jeg ber henne slutte med det der.»